Hi! Det lenge siden. Ja, dere har sikkert veldig mange spørsmål på hva som har skjedd med kanalene det siste, og hvor jeg har vært og alt sånt. Noen har sikkert skuffet over at jeg ikke har sagt ifra bedre enn det her. Men nå vi her. Endelig! Så for et par dager siden så postet jeg på Facebook-gruppa mi. Jeg har en Facebook-gruppe som heter Newbrook YouTube. Det link til den nede i beskrivelsen, og jeg anbefaler dere alle til å bli medlem der. For der skrev jeg nemlig det her. Hei! Den 13. november gjør jeg et comeback etter en liten pause fra YouTube. Jeg lurte på om dere som her kunne komme med noen forslag til innhold fremover. Den 13. november kommer det en spørsmål- og svarvideo, så om du lurer på noe, skriv spørsmål i kommentarfeltet under. Den 15. november kommer det en heftig giveaway. Så, nå vi her. Denne videoen kom ikke opp 13. november, den kom opp 14. Grunnen til det jo fordi jeg har hatt en pause fra YouTube nå, og jeg har blitt dårlig på YouTube. Så de filene jeg filmet tidligere i dag, de funket ikke. De funket ikke som det skulle. Så det var jo veldig, veldig dumt. Så det betyr at jeg må filme alt på nytt. Og gjøre alt på nytt igjen. Og da fikk jeg dårlig tid i dag tidlig, noe som gjorde at jeg ikke fikk lastet videoen tidlig nok. Ja, så nå prøver vi på nytt. Videoen kom dessverre opp en dag for sent. Men giveaway-videoen som jeg pratet om kommer i morgen, den 15. november. Og den ganske så syk. Det nok den sykeste giveawayen jeg kommer til å gjøre på kanalen min, eller har gjort på kanalen min hittil. Det en veldig lignende, men denne her faktisk ganske så bra. Men jeg tenkte uansett at vi bare kan hoppe rett inn i det, folkens. Dere har sikkert mye dere lurer på. Jeg har fått 48 kommentarer på den posten jeg postet på Facebook. Så jeg tenkte vi skulle ta og lese opp alle de. Fordi det hyggelig å kunne prate med dere som følger med på kanalen. Så ja, hvis det et sted som jeg anbefaler dere å være for å komme litt tettere på meg, og for å kunne snakke med meg direkte, så det Facebook-gruppa mi. I tillegg til det, så det Snapchaten min og Instagramen min. Men la oss begynne. Sebastian sier, P.S. Joachim skal være på Sarto Storsenter i Bergen i morgen. Og det stemte jo da for 5 dager siden når han skrev denne kommentaren på fredagen som var nå, så det meetup på Sarto Storsenter. Fantastisk artig, fantastisk gøy. Jørn Einar Skrødal skriver, ser du for deg at du klarer å drive YouTube-kanalen din nå som du jobber så mye med Octagon og diverse andre prosjekter? Da kommenterte jeg tilbake, godt spørsmål, det må vi snakke om. Og det egentlig hele grunnen til at jeg har vært borte fra YouTube nå den siste måneden. Det 4 uker siden jeg lastet opp forrige video, Porsche-videoen. Og grunnen til det fordi jeg har jobbet så utrolig hardt med Octagon og andre prosjekter som jeg har drivet med. Octagon en av prosjektene. Et annet prosjekt InGame, som et panelprogram med meg og Niklas Bårli. Og det panelprogrammet går ut på at vi spiller med 2 eller 1 gutter i alderen 12-17, hvor vi stiller spørsmål om hvordan det å være ungdom, hvordan selvbildet hvordan kropp og pubertet og kjæreste og venner og alt mulig forskjellige greier. Litt for å sette lys på hvordan det faktisk å være ungdom. Jeg synes vi har jo filmet 4 episoder nå, og jeg synes det begynner å bli et veldig, veldig fint program. Videoene har ikke kommet ut helt enda, men jeg anbefaler alle å ta og sjekke ut Instagram-kontoen InGame Norge og YouTube-kanalen InGame Norge. For der kommer det til å komme ganske mye bra etter hvert, altså. Det veldig fint å liksom kunne ha det programmet hvor man kan snakke rett med ungdommen, og liksom få disse sosiale medieveggene litt sånn, eller veggene, fasadene vekk da. Fordi liksom sosiale medier ikke hvordan realiteten sosiale medier entertainment. Så når jeg poster opp et bilde av et eller annet som helt sykt, så ligger det ofte utrolig mye arbeid bak det, og mest sannsynlig så det ikke sånn hverdagen min Og det veldig viktig å nevne, fordi det veldig mange der ute som sammenligner seg selv med andre folk. Og det helt feil, og det det vi prøver å snu litt på med InGame.
Det handler om å gå in game og prate om følelser. Og det man mener og, og hva greia er. Så det et prosjekt som har tatt litt tid. Octagon, e-sportlaget mitt, også et prosjekt som tar utrolig mye tid. Jeg jobber veldig hardt nå med å nå budsjettene for 2019. Jeg har et mål om å lande 5 samarbeidspartnere, som da til sammen skal da funde et år med e-sport, for e-sportlaget da. Dette er jo da samarbeidspartnere som ønsker å eksponere seg innenfor e-sportverdenen og nå den målgruppen de ønsker å nå, som da er e-sportfolk, 18-24 gutter og jenter, som ellers er ganske vanskelig å nå, men de når man veldig fint gjennom e-sport. Og Octagon har jo nå blitt et av verdens beste Fortnite-lag. Vi har jo deltatt i Summer Skirmish og gjort det veldig bra. Vi har deltatt i Fall Skirmish og gjort det veldig bra. Vi har vært i Seattle og konkurrert. Vi har vært i San Francisco og konkurrert og gjort det utrolig bra. Tilsammen så har jo Octagon vunnet et par millioner kroner i pengepremier. Og vi har blitt Norges mest vinnende e-sportlag på veldig, veldig kort tid. Vi har arrangert en turnering på SpillExpo som var Norges største Fortnite-turnering med en pengepremie på 100 000 kroner. Alt dette på 4 måneder. Erna Solberg har sittet akkurat der jeg sitter nå og sitter og spilt Fortnite sammen med meg på grunn av Octagon. Vi har spilt Fortnite sammen med Johannes Klæbo, en olympisk mester, gullmedalist. Altså, han er jo helt rå, han har vi spilt Fortnite med. Og han har også utfordret oss til å gå på ski mot han. Vi vant jo over han i Fortnite. Jeg tror ikke vi kommer til å vinne over han på ski. Og gjør jeg det, så har jeg en annen karriere jeg skal satse på. Så det har vært så utrolig mye som har skjedd i det siste, og det er så viktig for meg at Octagon går bra. Fordi det er liksom en ny flamme da, på en måte for meg. En ny utfordring som jeg ikke har helt klart å beseire ennå. Og jeg er veldig sånn at jeg alltid må utfordres, fordi jeg er så veldig glad i å utvikle meg selv som person. Så derfor har jeg brukt veldig mye tid på dette, og jeg tenker med en gang vi lander partnerne, og jeg får ansatt de personene som trengs å ansettes for å følge opp Octagon, så kommer det til å bli mye, mye mer tid til YouTube igjen. Og det er dumt, veldig dumt at jeg har hatt den pausen fra YouTube. Det er det sikkert veldig mange av dere som tenker, og jeg tenker det litt også selv. Men det har også vært utrolig godt å ha en liten pause, siden jeg har holdt på med YouTube nå i snart 6 år. Vi begynner å nærme oss 200 000 abonnenter, og vi har over 125 millioner avspillinger på kanalen. Jeg har jobbet veldig, veldig, veldig hardt og veldig, veldig lenge, kontinuerlig uten noen pauser. Så jeg tror jeg har hatt et behov for å ta den pausen jeg har hatt nå. Det har vært veldig deilig å ikke måtte tenke tidsfrister og alt det der. Men nå er vi tilbake, og ja, jeg kommer til å klare å drive med YouTube ved siden av Octagon og andre prosjekter også. Men jeg har lyst til å begynne med 3 videoer i uken. Og det jeg tenker blir de faste dagene er tirsdag, torsdag og lørdag. Jeg tenker det er 3 fine dager. Hvis dere har noen kommentarer til de dagene, så kommenter gjerne nede i kommentarfeltet. Om det er noen andre dager dere kanskje tenker jeg passer bedre. Men jeg tenker tirsdag, torsdag, lørdag klokken 3 hver dag fremover. Vi begynner med det, og så ser vi hvordan det er. Alright? Hvis jeg ser at jeg har tid til mer, så gjør vi mer. Men det er ikke noe jeg ønsker å love. Jeg lover disse 3 videoene. Og allerede i morgen, som da er torsdag, fordi jeg dummer meg ut med tirsdagen, så kommer det en giveaway-video, og der håper jeg dere alle blir med, fordi dere har muligheten til å vinne noe helt fantastisk nå. Og del det gjerne med alle vennene deres også, fordi da får du større sjanse av å vinne også. Så ja. Så det var egentlig svaret til deg, altså Jørn, et veldig, veldig godt spørsmål. Ja, Ada spør hvorfor valgte du navnet Noobberg, det kan jeg svare på veldig enkelt. Det er jo fordi når jeg begynte å spille så var jeg en noob, og så ble jeg litt bedre, så da worka jeg noobs da. Det var liksom greia da. Det er flere som skriver at de ønsker Call of Duty på kanalen, mer vlogging, og vlogging har jeg veldig lyst til. Dette er jo en vlogg hvor vi prater litt sammen og ja, gjør en liten sånn reality check på hva som skjer her i livet. For det er utrolig mye utover det at jeg sitter på gamingrommet mitt.
og jobber. Det skjer mye mer enn bare det. Så kanskje det interessant å få med seg. Jeg vet ikke, men hvis det interessant å få med seg alt det jeg gjør utenfor gamingrommet, så si ifra, så kan jeg komme med vlogger også. Eivind lurer på om det kommer mer i Lucky Skyblock, eller Ensomhetsøya. Greia er vel det at jeg er litt lei survival Minecraft. Jeg synes det er veldig fett med liksom PvP og sånn, hvor du har minigames. Og kan spille Bed Wars og det der da. Og Lucky Skyblock, det kan jeg absolutt ta test ut. Vi får rett og slett bare lage en video og bare sjekke stemningen. Kan du spille mer GTA Race med Bjørn? Det skal vi få til. Ja. Sivert spør om jeg kan gratulere han med dagen. Gratulerer så mye med dagen, Sivert. Håper du koste deg på bursdagen din. Fortnite med Bjørn, det kommer jeg absolutt få til. Kan du spille Farming Simulator 19? Det kommer jo om en ukes tid, cirka. Kanskje vi skal lage en liten serie på det? Det tenker jeg faktisk kunne vært litt gøy. Huh. Farming Simulator 19, ja. La oss da sjekke ut det. Kristine Jensen skriver en liten hilsen til denne karen. Og så er det bildet av meg og han her. Fantastisk gøy. Det, absolutt. Du skulle skrevet navnet hans da, Kristine. Da hadde det vært litt lettere. Men ja, hilser til deg. Ser du en Newberg caps der. Sebastian skriver, lol, du må lage 200 000 spesial når den tiden kommer. Du mangler kun 12.597 abonnenter. 12.597 abonnenter er ganske mye, altså. Men det er mulig. Absolutt mulig. Så kanskje vi skal ta og jobbe litt fremover mot det. 200 000 hype. Den andre norske kanalen i Norge. Kanskje vi klarer det? Jeg vet ikke. Det hadde vært utrolig gøy om vi nådde 200 000 abonnenter, og kom gjerne med litt forslag til hva vi kan gjøre på en 200 000 abonnenter video. Jeg tar også og lager en post på Facebook-gruppa mi om et par dager, hvor jeg spør om forslag til hva vi kan gjøre som en 200 000 spesial, siden jeg tenker vi må gjøre noe sinnssykt stort. På 100 000 abonnenter så hoppet jeg fallskjerm, nå må vi gjøre noe større. Og hva er det? Det vet jeg ikke, men det må vi finne ut av. Så ja. Red Dead Redemption spør Simon om vi kan spille. Veldig kult. Jeg har ikke fått testet det enda. Jeg har veldig lyst til å teste det. Så det må vi ta og se på. Sivert spør hvordan det går med Octagon. Det går utrolig bra. Det er noen som spør om når vi skal spille PUBG. Det må vi jo få til. Minecraft med fans er et forslag. Farming Simulator, Spyro. Hvordan er det å være med i et sånn bra e-sportlag? Det føles helt fantastisk at det går så bra. Var du med i Scrims i San Francisco? Ja, med e-sportlaget var vi der. Irene spør collab med meg. Vi får se, Irene. Absolutt mulig. Og Johan spør hvilket nettverk jeg er i. Jeg er i United Screens. Jeg hoppet over noen spørsmål fordi det var veldig mange like. Veldig mange like svar. Men ja. Nå har dere blitt litt oppdatert på hva som skjer i livet mitt, da. Og jeg anbefaler dere virkelig å joine den Facebook-gruppa, fordi der kommer det mye informasjon fremover, altså. Det er der dere liksom får tak i meg, og det er der dere kan skrive direkte til meg, og så ser jeg dere faktisk. Det er så mye enklere å se kommentarene der og lese de, og like de og alt sånt, så gjør det. Utover det så driver jeg mye med piano, da. Øver mye på det. Jeg synes det er fantastisk gøy. Det er blitt en veldig god hobby. Og avslutningsvis så kan vi jo kanskje ta en liten trall. Vise dere hva jeg øver på. Skal vi gjøre det? La oss gjøre det. Skal vi se her. Alright. Så jeg håper dere ser, og jeg håper lyden blir ok. Lyden er fin, altså. Ok, la oss ta og spille et eller annet. Jeg kan spille litt, da. Litt sånn forskjellige, bare starten av noen sanger. Forskjellige sanger som jeg lærte meg. Du kan dere ta og gjette litt i kommentarfeltet. Så skriv tallet 1, og så det dere tror dere sangen er, og så 2, og så sangen, og 3, og så sangen. Så kan dere ta og gjette. Jeg sier ingenting, men dere får gjette helt selv. Ok, her er første sang. Thank you.
sang. Sang nummer to. Så sang nummer tre. Den har jeg nettopp lært meg, så jeg litt rusten på den, men vi får se om jeg klarer den. Litt rusten, men eller litt, jeg ikke innøvd så veldig på den. Det var sang nummer tre. Sang nummer fire tror jeg kanskje blir litt vanskelig å gjette, men vi prøver. Sang nummer fem, skal vi ta den her da. Sang nummer 6. Piano om dagen, det har blitt min nye hobby, som jeg har blitt utrolig glad i. Kommer til å fortsette med det. Så ja, dere får ta og gjette litt på sangene under. Jeg føler det var en ok representasjon av disse sangene, så det skal være mulig å kunne gjette dem. Det skal også være mulig å kanskje ta en Shazam på dem. Så ja, folkens. For å oppsummere, det går veldig bra med meg. Jeg trengte den pausen, kommer tilbake nå. Tre videoer i uken, tirsdag, torsdag, lørdag. Følg meg på sosiale medier, Snapchat, Instagram, Facebook-gruppa, Twitter. Husk å abonner på YouTube og pling på den bjella, sånn at dere får med alle videoene som kommer fremover. Så snakkes vi, folkens. Alright? Stay awesome, og dere fantastiske. Husk det. Ha det bra.